Nej, men det var Emma live, boys. Go in double file. Skal vi på bilen nå? Skal vi på bilen nå? Kjør, kjør. Du må gasse på begynnelsen, du må kjøre! Herregud. Det er viktig, viktige sekunder her. Hjelp, hjelp, hjelp. Hva gjør du nå da? Varm opp? Nei, nå er det bare rolig start liksom. Vi starter når vi kommer til mållinja. Rolling Stones. Rolling Stones, ja. Ja, de kan jeg prøve da. Det er mitt ord nå. Ja. Ok, gass. Problemet nå er at jeg vet faen ikke hvor jeg er. Jeg vet ikke hvor å svinge. Det kommer kraft til venstre. Brems! Der skal jeg kjøre på. Off, off. Ikke ned i andre. Ja, der henter du to. Nydelig. Gass. Over i svak høyre. Og opp der, ja. Åh, gi meg noe der! Gi meg noe der! Åh, kommer krabbe høyre, liten høyre. Ikke krasje alle, du. Oi, der kommer høyre venstre. Sånn, ja, flott. Kanskje litt på venstre. Kjør. Inni mellom der. Det er ille bra. Avslutt, altså, jeg har ikke hvit på der. Sånn, ja. Så jo faen vi angst. Litt høyre. Ja, litt venstre nå, og så er det rett ut på strekker igjen, de. Ja, nå kommer snart slett. Det er nå. Åh, gass. Jeg gasser. Trykk da. Jeg gasser. Hold deg lengst ut til venstre. Lenger ut til venstre. Men jeg vil jo ha... Ja, dreft av han, du. Ja, det var det. Ja, men du skal jo ligge venstre, ikke høyre, din forbanna noob. Ja, det er bra dette, altså. Det er det ene, og der, ja. Ja, dette kommer til å svi for deg. Vi ser det. Nå kommer det høyre. Rolig der, ja. Og holde gassen. Ah, kjør! Jævla teknikk han kjører, altså. Den er fin! Der er du forbi to. Kjempe! Tre! Kjørt forbi en yellow flag, det er ikke lov. Nei, det er ikke lov. Men det går fint. Yellow. Det er godkjent. I fart. Jobber med det! Ja. Fy faen, altså, der er det der. Åh, det er flott. Er du bare steppen, du, eller? Nei. Andy bare steppen. Det er feil bil. Feil bil, ja. Ja, du er sponsor av Red Bull, samme faen, kjør. Det er jo god klubb med 2-1-set. Ja, jeg glemte ut at jeg kom fra trening, og så hadde jeg bare hatt dette på meg, for jeg måtte... Det er en stund siden, da. Hæ? Det er en stund siden du kom fra trening. Ja, det kan frem seg. Ja, høyre, venstre. Utsida. Og så innsida. Der! Ja! Og på innsida. Jeg hiver 10.000 på topp 5, jeg, altså. Dette ser bra ut. Du sier det helt riktig, det kommer en smell, fordi jeg glemmer ut hva vei jeg skal ha. Nei. Men holder deg oppdatert. Klubb, jeg spiller et annet spill, holder den oppdatert. Jeg har ingen plass å gå! Jo, du tar venstre. Sånn, ja. Venstre. Hold deg til venstre, så bare driller du inn på høyre siden. Nå må du gå høyre, for du skal ha høyre sving. Ja, gå inn høyre! Ja. Alt for sent, Annie. Fy faen, så sent. Nei, jeg følger litt Lambo nå, vet du. Nei, ikke gjør det. Innsida! Du må gå ut. Ja! Fy faen! Inn! Venstre. Slakk vens. Jeg kan se nå. Den er faktisk slakk. Jante. Ja, faen. Kjører på innsida der. Det er juks. Jeg kommer inn til krabbe venstre en liten inn. Altså rett over høyre. Den er dårlig. Du må inn der. Ja, men jeg... Du må kjøre fort. Hahaha. Fy
Du må legge deg ut venstre side. Nei, høyre mening. Nå må du trykke på nosen. Nosen? Venstre. Den ser du, ja. Er du god? Jeg ser den, men jeg klarer jo ikke å beregne den. Hva spill spiller du? Jeg, dette. Åja, det er også. Åh, ja. De får jo ikke beskjed! Nei, men du må svinge! Det kommer to mann forbi. Kjør på, gass, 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 gass. Høyre, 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 høyre! Kort høyre. Ja, ja. Jeg spiller Mr. Mime. Kan du spille det da? Jeg er ikke gammel nok. Mamma til å kjøre. Du er oppe i 200-300 nå. Den andre kjørte mye fortere. Og gir deg femte. Trykka. Jeg er jo sjette. Jeg har gått opp i sjette. Du må gir deg ned. Vi må jo bremse da. Nei, ikke nå. Det er alt for tidlig. Det er alt for tidlig bremsing. Du trenger ikke bremse den svingen. Å nei, ok. Nå da! Nei, ja. Nei, du er perfekt! Perfekt! Fy faen, hvilken teknikk man kjører her! Midt i banen hele veien. Nydelig! Og venstre da. Se de andre bremser så farlig ja. På. Jeg vil gjøre det! Nei, det er lort. Nå tar vi den. Nå tar vi den. Har du kontakt med 2-3 stykker der, va? Det er beste plasseringen å komme på noe sånt som heter det. Kanskje rundt 8 eller noe? Må du bare gi gass nå? Gå inn og spise en halve pizza til deg nå. Krapp høyre. Det er det. Ja. Så en god krappelong i venstre. Så nå er det bonga jeg sitter på her. Det er det jo faen ikke! Midt på. Åja, nå ja. Ok. Ja, ah, det er bare litt venstre her også. Benges. Nå må du holde deg på venstre siden. Og kjøre forbi! Kuk! Du ligger side i side med han, men du har... Det var ikke så tøffest i svingen nå. Kan du blinke det? Skyt han til helvete på banen. Nei, du er alt for tidlig. Ser du det? Gjør du det? Ja, ja, de er... Åh, det er nydelig. Nydelig! Car on the left. Clear on the left. Car on the left. Hold there. Hjert, løp, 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 løp. En løp til venstre, du er en i spinner, sier. Åh! Den neste siden er blitt vei! Kom du der? Ja. Åh! Det er en til venstre fra vei. Clear on the left. Nå er du forbi. Åh! Sving! Nå! Du kjører ut! Ja, nå er du redd med til høyre. Nå har du han bak. Holder du? Ja, nå er det. Førsteplassen er 9 sekunder foran da. Helvete. Ja, den er faen meg god. Jeg glatter den der, den var jævla drit. Hva drit? Sving! Det er ingenting drit i denne bilen her. Jeg har tunet denne bilen selv, Andreas. Ingenting er drit i. Men jeg tenkte på den røde og hvite, så noen passer for deg glatte. Men du, jeg har kamera på deg. Om du har trykt inn radioknappen og ikke trykket den ut igjen, du er crazy, du. Men du må drikke litt. Drikk litt. Drikk på den grå.
Nei, jeg kan faen det. Trykk på den. Åja, jeg har ikke sett det, men. Trykk på den røde, for da får du norsen på nå. Sånn det funker. Du bør ta den her. Det er to der, kom an. Jeg tror ikke vi klarer å hente dem. Jo. Det her er jo alltid bremser av mye. Jeg tar ikke bremser. Det er ja. Ja. Nydelig. Og kjør denne bremsen nå. Åh, kjør! Right there! In! No way in here, there you go. Hold on there. Yeah, yeah, yeah. Clamp the bone. Clamp, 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 clamp. P4! P4! Oi! Flaggman, hold on to the table.